Jeg begynner rett og slett der, med hva er nå egentlig et frimerke? Det er jo blitt til sånn verdens største hobby, dette her. Og rent nøkternt, et frimerke er jo egentlig bare en kvittering. Det er en kvittering for at porto er betalt. Og i utgangspunktet så skulle jo ikke det da være noe særlig å samle på. Men når det likevel da er blitt noe å samle på, så er det fordi at det er blitt noe mer enn kvittering for frimerker. Det er blitt, skal vi si, et lands ansikt utad i verden. Slik at hvis man går inn på de frimerkene som et land har utgitt, så får man da faktisk et inntrykk av hva slags kultur har man i det landet. Vi kan si at frimerker i en sånn litt mild utgave er en form for propagandamerker. Og da mener jeg ikke noe stygt med propagandamerker, jeg mener bare reklame for landet utad. Slik ønsker Norge å bli presentert i utlandet. Henrik Ibsen var den første ikke-kongen som kom på et norsk merke. Her er Helge Olav i 1914, og så fikk vi Nordkapp-merkene. Her er turismen da inne på norske merker. Ja. Det hender, men det er unntaksvis, at man i stedet for å beskrive sitt eget land, begynner å gå løs på andre land. Men det er helt unntaksmessig. Her er det Cuba, som da går løs på USA. Det var en måte å gjøre seg stor overfor USA på. Det gjelder USAs bombing borti Vietnam. Og så sier man fy fy til USA, du har utgitt frimerke. Her er altså ikke Cuba som forteller noe om seg selv, men de forteller noe om hvor stygge USA var. Men i verdenssammenheng så er dette her, det er unntak, det er ikke sånn det pleier å være. Nazistene hadde en del stygge plakater når det gjelder jødene. Men tyske frimerker, de var rene alle sammen. Det var bilder naturligvis ut av Hitler, det måtte jo få lov til, men det var ingen bilder ut av jøder på tyske frimerker. Men det var ett land, det var Serbia, som da var en sånn tysk vasallstat, som gjorde et unntak. De hadde hatt en utstilling mot frimurerne i Serbia. Og på denne utstillingen så hadde de også en del plakater. Og disse plakatene fra denne utstillingen mot frimurerne, det ble da brukt til å lage frimerker av. Her er det altså da to merker som egentlig er da rettet mot frimurerne. Men denne slangen her, den har davidstjerne på seg. Og det går ut på at jøder og frimurere, det var egentlig det samme. Det var jødene som stod bak frimureriet. Og på det nederste merket så ser vi her da hvordan frimureren med davidstjerne på brystet, han verger seg for sola, sannhetens lys, som kommer der ovenfra i høyre hjørne. Dette er unntaket i Europa når det gjelder antijødiske frimerker. Ja, da får vi gå over til emnet. Det er andre også som samler på slike merker. Borte i Iran så ble det i sin tid holdt en frimerkeutstilling. Og her står det da at på denne frimerkesamlingen så var det da 40 land som var representert med anti-israelske frimerker. Det vi ser øverst der, det er Gaddafis merke, Libya, som vi ser på toppen. Men de kunne ha lagt på litt flere. 20 land, det er litt for lavt. Jeg har gått igjennom og sett hvor mange er det som da har utgitt frimerker som da støtter palestinerne eller går imot Israel. Det er ca. 40 stykker. Det vil si samtlige arabiske land. Og så har vi da noen støttespillere rundt omkring i verden. Men det kan jo passe da at vi begynner med Iran og ser på merkene som de utgir. Hver dag på slutten av Ramadan så har de en dag som de kaller for Al-Quds-dag, Jerusalem-dagen. Og i forbindelse med Jerusalem-dagen så utgir de også da merker for å markere akkurat da denne dagen. Og budskapet det er alltid det samme. La oss befri Jerusalem. Og Jerusalem det er da klippedomen som vi ser her, som da er innrammet ut av en piggtråd utformet som en davidstjerne. Den skal da knuses. Jerusalem skal befris. Og til høyre er det akkurat det samme. Det er klippedomen på tempelplassen. Og så er det
Khomeinis ånd som svever over klippedommen. Likeledes det neste, her ser vi da kombinasjonen mellom Jerusalemdagen og det religiøse. Her står det da det fiterfest, det på slutten av Ramadan, dette 1984. Og til venstre der, islams farge grønt. Og området rundt omkring Israel, det grønt alt sammen. Og Gaza og Vestbredden grønt. Fra Koranen øverst i høyre hjørne så stråler altså da sannheten ut, og den når lenger enn til Vestbredden, den når også inn til Israel, der det israelske flagget markert, men davidsstjerna utformet da som en piggtråd. Det vil si at det ikke bare Vestbredden og Gaza som under piggtråden, det hele Israel som da under piggtråden. Jeg skal ta det litt raskt. Her det davidsstjerne som brenner der nede. Men det skal bli fredelig. Due på toppen. Og så jo dette med Jerusalemdagen, det ikke bare en lokal sak, men det en globus i bakgrunnen. Dette altså en sak for hele verden å befri Jerusalem. Til høyre, kart over i Palestina, Israel igjen, menneskemassen og klippedommen. Og de bajonettene her nede, det ikke Khomeinis bajonetter som skal gå løs på Israel, men det det vil si at på hver bajonett så det en davidsstjerne. Det Israel som da overgreperen her. Det Israel som har da ødelagt Palestina egentlig, og Palestina må frigjøres da fra Israel. Ja, det samme motivet. Piggtråd. Her det en moské. Det der ikke... Det kan ligne på... Det kan ligne på klippedomen, men det bare at det det ingen gullkuppel på. Så det vel da en annen moské, jeg vet ikke hvilken. Og den samme går igjen da på det høyre merket der, fra året etterpå, 85 og 86. Ja, samme motivet. I 93 så har de fått et sitt tilleggsmotiv. Da har det vært den intifadaen. Og nå slår da intifadaen opprøret. Det gjør seg også utslag da på disse merkene på Jerusalem-dagen. Det en slyngekastende palestiner som kaster da mot et israelsk flagg på en tanks. Og det israelske flagget som dere ser, det står jo da i brand. Ja, bildet til venstre minner litt om 1001 natt. Med idylliske forhold rundt omkring, en eller annen fremtidsversjon, jeg vet ikke. Og til høyre igjen, det samme motivet, davidsstjerne, piggtråd og okkupasjon, står det i stort over da klippedomen. Iran i 1908. Ja, her et litt bizarr merke. Det virker egentlig veldig uskyldig. Men historien bak dette her, det en dag i 1985, 5. oktober 1985. Da var en del israelere, de var turister, nede i Sinai. Det var jo fredsavtale mellom Egypt og Israel. Og de holdt til på stranda. Og så dukker det da opp en egyptisk soldat. Og han fyrer da løs mot disse israelske turistene. Og 7 av dem da døde. Israel forlangte naturligvis at han skulle straffes. Rundt omkring i den arabiske verden så var det faktisk da sympatier også for gjerningsmannen. Men denne gjerningsmannen, han hette Suleiman Kater, han ble fengslet ut av de egyptiske myndighetene. Han ble dømt, jeg tror det var til 20 års fengsel. Han fikk faktisk straff. De var jo bare nødt til å fengsle han. Det var sivile dette her. Men så skjedde altså det at han begikk selvmord i fengselet. Og da kom ryktet ut at her var det da Egypt som hadde da arrangert da dette selvmordet for å komme ut av det. Men selvmord eller ikke, han hadde i hvert fall tatt livet ut av 7 sivile israelere. Og her det slik man ser på saken borte i Iran. Her det da til ære for martyren
Suleiman Kater, helten ifra Sinai. Helten ifra Sinai som skjøt ned 7 sivile jøder på ferie. Så blir han helt der borte. Og da sier også at frimerker et lands ansikt utad. De sier ikke noe direkt noe om seg selv, men de sier jo hvilke idealer de har, og hva slags regime det som kan da utgi noen slike merker. Ja, tar med også her hvilket syn Iran har på FN. Det ikke så særlig, her ser man hvem som da, det USA, USSR, Frankrike og Kina som representerer FN som kan komme med veto. Så ser vi da de lange klørene her som vi legger ut over verden. Så FN, nei takk. En liten sak. I Iran så har man, opererer man med den store og den lille satan. Den lille satan USA. Og en gang så da Khomeini hadde kommet til makta, så gikk iranere inn i ambassaden og tok den. Og dette da et merke der man feirer hvordan iranere gikk inn og tok den amerikanske ambassaden. Det da de amerikanske spionreire. Og ja, hvilken annen stat kan finne på å utgi et minnefrimerke der man overtar et annet lands ambassade. Dette en direkte kriminell handling som de feirer. Iran, fortsetter litt til her, var jo aldri i konflikt som direkte med USA, men de var i konflikt med nabostaten Irak. Og der hadde de også faktisk da en frimerkekrig gående. Jeg skal ikke ta den, men jeg skal da bare ta 2 merker derifra. Og det bygde seg opp da etter hvert. Og dette da det kraftigste merket fra Irak. Så langt hadde de aldri sagt noe om hvem som var fienden. Men her kommer det fram hvem som er fienden. Dere ser at det Khomeini som er fienden. Det en bombe der øverst, og den står det Khomeini på. Og han så slem at han tar da en skole borte i Irak. Der man vist fienden. Så svarer Iran etterpå. Og når de da skal svare, så blir det slik at da må man svare med noe som litt grovere, hvis det skal ha noen effekt. Og det gjør de på denne måten her. Det også da bombardement ut av en skole. Men det står ikke at det Saddam, nei, at det dårlig til navnet på presidenten i Irak. Hussein, ja. Hussein, ja. Det står ikke noe om at det var Saddam Hussein, men det står utført av, se på nederste linje, sionistregime i Irak. Da har de kommet på det styggeste de kan si om Irak, når de kaller det et sionistregime. Så her vant altså da Iran denne krigen, kan vi si frimerkekrigen, ved å finne fram det aller styggeste de hadde. Hadde vært morsomt om de fra den andre siden hadde snakket om sionistregime bort i Iran, naturligvis. Ja, her det blod. Og blod og blod. Det står Dir Yassin og Palestine fra Algerie. Og det en gjenganger, dette merket. Jeg må ta litt om bakgrunnen for det. Borgerkrigen i Palestina, den begynte straks stillingsplanen var kjent. Den ble mer og mer intens, og den var ganske kraftig i april-mai 1948. Da nærmere seg staten Israel. På denne tid så var Jerusalem innestengt. Jerusalem der var flertallet innbyggerne var jøder, og de hadde konvoier utenfra Tel Aviv og til Haifa. Denne ruta inn, den ble stadig angrepet, og en av byene langsmed her en liten landsby som heter Dir Yassin. Begin, som da var kommandant for Irgun, han mente at det var nødvendig å innta Dir Yassin for å holde veien åpen. Det var hans vurdering. Og han sendte da sine menn inn for å ta Dir Yassin. Begin var ikke med på dette her, men Begins menn inntok Dir Yassin. Og resultatet av dette her, det var at ca. 100 sivile i landsbyen døde. Og vi må nok si at det her gikk det voldsomt fram. Vi får kalle det en massakre, det blir voldsomt kalt en massakre.
den er ikke enestående, for her var det på slutten av krigen, og her var det voldsomheter da faktisk da på begge sider. Og her gikk nok da Begins menn lengre enn de skulle gjøre, og som Begin hadde godkjent at de skulle gjøre. Men jeg synes det er vanskelig å si at dette da ikke er en massakre. Skjedde det, så skjedde det, og det får vi bare finne oss i. Men det var naturligvis da vel verdt da å feire. Og resultatet var da at man fikk da mange merker da til minne om akkurat dette her. Og her ser vi da et eksempel på arabisk samarbeid. Det er ikke alltid de samarbeider, men når det gjelder staten Israel, så har de ofte da vært enige. Det er langt på vei det som da binder dem sammen, fiendskapet til Israel. Denne dolken, den synes jeg har en litt sånn dobbelt betydning. Egentlig så står den her til minne om hva Begins menn gjorde i Deir Yassin. Men en dolk, vi forbinder vel det mer med et arabisk redskap enn et jødisk. Så jeg ser også dette her som et ønske om hva man ønsker å gjøre med Israel. For her er det ikke en dolk bare gjennom denne landsbyen, Deir Yassin, men dolken går gjennom hele Palestina. Jeg ser dette som et ønske da om å ta Israel. Ja, her er det Irak som da har det samme. Og nabostaten Jordan. Det er samme design på dem. Ja, dette er Jemen med det samme. Jeg tar med en liten tegning her. Det er fra et magasin for barn som er utgitt ut av Hamas. Og det er en bok der man blir bedt om å fargelegge. Og denne mannen her, den skal da fargelegges. Og dette er da akkurat som en av jødene fra Deir Yassin. Vi ser han har kippa på hodet, en jøde, og så står han da med kniven i hånda og har da akkurat drept en araber som ligger her borte, og vi ser det er en moské i bakgrunnen. Denne skal også da fargelegges. Dette er en barnebok. Slik er jøden. Ja. Syria, det samme. Nydelige merker. Og Kuwait gjentok seg da 20 år etterpå for den grusomme aggresjonen og massakren i Deir Yassin i arabisk Palestina. Og Deir Yassin, hvis dere har fulgt litt med, det er da en gjenganger i arabisk propaganda. Det er den som trekkes fram om igjen og om igjen og om igjen. Og når Willoch er ute og holder foredrag om grusomheter, så er Deir Yassin, det er et fast innslag i foredraget hans. Han hadde det i Skien, i LOs hus, han hadde det i Trondheim, og han hadde det i Tromsø. Ja, her er det Saudi-Arabia med det samme. Ja, vi kan nå gå litt videre. Dette var altså før staten Israel ble selvstendig. Her står vi da ved krigen mot Israel. Det står 15. mai 1948 under. Det er jo selve angrepsdagen. Og merket viser jo da egentlig hva man hadde tenkt å gjøre. Her er egyptiske soldater, de skal foreta en parademarsj inn i Gaza. Og Faruk på toppen, han står der og ser ned på dem. Men merket, det ble utgitt da akkurat en måned senere, 15. juni. Og da var det ingen parademarsj. Da var det heller flukt, og egypterne måtte begynne å trekke seg tilbake. De greide å beholde en bit av Gaza, det som i dag er Gaza-strimmelen, som jeg har bildet av til høyre her. Og de begynte også da å utgi litt frimerker for denne Gaza-stripelen. Det var egyptiske frimerker, men de stemplet da Palestina over på disse merkene. Her er det en liten feil på kartet forresten. Her ser det ut som Gaza er en del ut av Egypt, men Egypt annekterte aldri Gaza. Det skulle egentlig da vært en grense mellom Egypt og Gaza der. De har operert da på frimerker noe som kalles for Palestinalagen. De har Palestinalagen 1, Palestinalagen 2, Palestinalagen 3, med litt forskjellige datoer. Dette er den første Palestinalagen, det er 15. mai. Og det er 15. mai, det er jo da selve dagen for angrepet på staten Israel. Den ble da i en del merker lansert da som Palestinalagen. Dette er i 1961, og da er vi såpass langt tilbake at det er Jordan som styrer over Vestbredden,
Man snakker ikke om det palestinske folket i det hele tatt. Man snakker da heller ikke om palestinere, men man snakker om flyktninger. Og det er flyktninger som lever i leirer, og her er de i leirer antagelig da i Gaza, og så ser de da over på Palestina, som de ikke kan komme inn i. Her ser det ut som Nasser er den store seierherren. Men det er altså da til minne om krigen i 1967, altså seksdagerskrigen fra 5. til 10. juni. Den endte da med et brak nederlag, der Sinai gikk tapt. Og på slutten så var det jo faktisk Nasser, han var på randen ut av selvmord. Men virkelighet og propaganda er to forskjellige ting. Her er det da altså seierherren Nasser nærmest, som tar imot jubelen ifra massene. Men ser vi litt fram på merket, så avslører det likevel noe som har hendt. Her oppe er et kart over Israel, Palestina. Og vi ser der faktisk at Gaza er blitt borte. Gaza er ikke lenger egyptisk. Det merkelige er jo da at Vestbredden, som også ble tatt den gangen, fortsatt er jordansk. Er ikke helt konsekvent altså på dette merket. Det var det ene merket som de da utga til minne om denne krigen. Men en annen krig, den har fått langt flere merker. Og det er oktoberkrigen. Og den begynte jo veldig bra for Egypt da, i oktober 73. De gikk over Suez, den egyptiske armé med 20 000 mann. På andre siden så lå det vakt, var det, jeg tror det var ca. 500 israelere, som da raskt ble overkjørt. Men man greide å snu dette her, og resultatet den 24. oktober, det var jo da at Israel stod på andre siden ut av Sinai, og de kunne da ha gått imot Kairo hvis de ville. Hele og Sinai var igjen tatt. Dette var jo et tap, egentlig. Et stort tap. Men det man gjør i Egypt, det er at man bryr seg ikke om resultatet, men man bryr seg om akkurat det som skjedde første dagen. Det blir omtrent som hvis man skal ha en fotballkamp, der det ene laget skårer det første målet, og så går man hjem etter å ha tapt 10-1. Og så etterpå så feirer den vi vant. Så tenker de bare på det ene målet man hadde i begynnelsen. Og det er akkurat det som Sadat gjorde når det gjaldt denne krigen her. Det var 6. oktober, så var den store dagen. 24. oktober, det kommer ikke fram. Ja, dette førte jo også da til fredsavtale med Israel. Og han blir da fremstilt da som man of peace, fredsmannen. Og hvert år så ble det da utgitt frimerker da til minne om at man inntok greide å ta Sinai. Så her er det krig og fred, det henger da nøye sammen. Så erobringen ut av Sinai, det er i fredens tegn. Og denne freden, den ble da i begynnelsen da vunnet den 6. oktober. Det var begynnelsen på freden. I 1973 holdt Gaddafi i Libya en tale. Det var etter 8 år etter at Fatah var blitt opprettet, og han gikk da inn for at nå må vi ta en konfrontasjon med Israel. Det var beskjeden. Så 21. februar samme året, så var det altså da det var en libysk Boeing som da var på vei fra Libya til Kairo. Det var i hvert fall det skulle være. Men dette flyet ble da observert ut av israelere i radar over Sinai. Det hadde kommet ut av kurs. Det var altså dette libyske flyet som skulle da til Kairo, som da lå langt i vest. Og israelske Phantom-fly gikk da rundt omkring og dette flyet og signaliserte at det skulle lande. Det nekta da å lande, og så ble det da avfyrt skarpt. Resultatet da var at dette flyet det måtte krasjlande. Og skal vi se hvor mange det var? Jo, det var 104 som døde i denne krasjlandingen, og 7 stykker det ble da såret ut av dette her.
Det var altså ikke sånn at man da var på jakt etter et sivilt fly, men det var et sivilt fly fra Libya. Hva kunne være ombord på et libysk fly, som da ble varslet og som ikke ville gå ned, og som derfor ble beskutt. Israel fulgte egentlig standard prosedyre med dette her. Det var en tragedie. Man erkjente naturligvis også da, tragedien da i Israel, og man uttrykte sorg i Knesset over alle de liv som da var gått tapt. Forsvarsminister Dayan sa da at på grunn av de spesielle omstendighetene i denne saken, beklager jeg dypt araberne som ble drept i dette flyet. Og jeg beklager ikke mindre enn om det virkelig hadde vært et israelsk fly som ved sin oppførsel hadde fått våre styrker til å åpne ild og våre egne folk som var blitt drept. Men det er jo en veldig god anledning da, til å utgi et frimerke. Og her er, stempler man den da rett og slett. Det er mordere når de da går løs på dette. Det var intensjonen fra Israel å skyte ned dette flyet. Ja, her er det da tydelig en ikke-palestiner. Det er en historie fra 1974. Da var det en svart Mercedes som rullet over grensa fra Libanon og i Israel. Og i denne svarte limousinen der satt det da en mørkledd herre, 52 år. Han kunne tiltales som hans eminense. Det var biskop Capucci. Han var erkebiskop for den gresk-katolske kirken i Jerusalem. Han var åndelig far for 4500 sjeler. Og motvillig så blir han da kontrollert. Og det viste seg da at bagasjen til denne kirkefyrsten, han var født i Syria for øvrig, den var... Ja, den inneholdt pistoler, den inneholdt kalasjnikov-rifler, og den inneholdt ammunisjon og 202 kilo sprengstoff. Under rettssaken så fastholdt da biskopen at han var uskyldig. Og på et tidspunkt så sa han da at det, når han da hadde utført tjenester for terrorister, så skyldtes det da utpressing. Men... fra den andre side, fra PLOs side, så var det klart at man så på biskopen som sin mann. Og da Arafat holdt sin store tale i FN, så framholdt han da erkebiskop Capucci som det store idealet. Han ble da naturligvis fengslet, men siden så ble han da frigjort. Og nå lever han da i, hvis han da fortsatt lever, så lever han nå da i stillhet i Roma. Men han hedres jo da rundt omkring i verden, den erkebiskopen, arrestert av sionistene i 74. Det er Sudan. Her er det Libya som hedrer han. Og her er det naturligvis Syria. Han var jo født i Syria, denne biskop Capucci. Ja, her er det tre da, helter. Capucci kjenner vi til venstre der. Hun i midten heter Fatima Bernavi. Hun forsøkte i sin tid å sprenge en kino i Jerusalem. Det gikk bra, men hun ble fengslet for dette her. Nå er hun ute igjen og vel har avansert til oberst innen Fatah, hvis jeg bilder øverst til høyre. Sheikh Abu Tahir, han hadde i sin tid forbindelse med Fatah, satt mange år i israelsk fengsel. Så kom han ut igjen, og da ble omvendt til Hamas, altså ifra å være en ikke-religiøs muslim til å bli en religiøs muslim. Og han begynte da å farge skjegget sitt rødt, som vi ser der, og det er da til minne om profeten Mohammed, som visstnok også brukte å farge skjegget sitt rødt. Så nå går han da rundt med rødt skjegg. Jeg vet ikke om han befinner seg på Vestbredden, eller om det er Gaza. Sannsynligvis er det Gaza. Ja, her er det brann. Syd på tempelplassen så ligger Al-Aqsa. Denne moskeen har forresten da korintiske søyler, som dere kan ha sett hvis dere har vært inne i den. Og det kan da tyde på at det minner i hvert fall om tidlig kristen basilika,
Og Alaksa-moskeen, den kan da være bygd på en ruinene faktisk da av en bysantinsk kirke. Men historien her da, det at i august 1969 så var det en australsk turist, Michael Rowan, han ruslet inn i denne moskeen. Han var ikke egentlig, han var altså en kristen turist. Han tilhørte et kirke i Australien som het Church of God. Men han tok med seg en åpenbaring. Og denne åpenbaringen var at han skulle hjelpe til med Jesu gjenkomst. Måten å hjelpe til med Jesu gjenkomst på, det var å ødelegge denne moskeen. Slik at han hadde med seg da litt petroleum eller bensin. Han gikk ut og inn av denne moskeen flere ganger, såpass mange ganger at vaktene brydde seg ikke noe særlig om ham, fordi at han var stadig innom. Så benyttet han da anledningen til å sette fyr på prekestolen, og så sto da denne moskeen da i brann. Brannmannskapet strømte til, men de hadde det ikke så lett, fordi at blant tilskuerne så kom det rykte fram at brannmannskapet, det bestod av både jøder og muslimer. De pøste bensin på. Og dermed så ble brannmannskapet faktisk da møtt med steinkasting ifra publikum. Man hadde brannslokningsapparat her. Det var dårlig. Man hadde ikke gjort noe særlig for å vedlikeholde det. Man tenkte som så at Allah vil beskytte dette her. Her kommer det aldri til å skje noe galt. Og denne prekestolen, den ble jo da ødelagt. Siden så er denne moskeen, den er restaurert ved jordansk hjelp, og det var Saladins egen prekestol fra 1100-tallet faktisk, som da gikk, som ble ødelagt, men som gjorde